Jeg visste hvordan vi ved noen heimavattelig tiltførere Baltfella, TPM. Etter å semje vi tvørere kommuner ved Rysjalsaknarstånderen av 1922, som arbeidet for å få noen avattel til fellet, er å tykje inn en av kommende døgnene. Altså, for vårt vedkommende, der føler vi oss ordentlig røvrent av kommunen. Jeg visste hvordan vi ved noen heimavattelig tiltførere Baltfella, TPM. Etter å semje vi tvørere kommuner ved Rysjalsaknarstånderen av 1922, som arbeidet for å få nødjan vatt til fellet, er å tykje inn en av kommende døgnene, og nødje hjemme vattler en kjærfarge eldste fellet, hanker såstatt og i leisen loftet. Kjøls og knærstånderen er 1922-førere, hvor arbeid ganger ut på å prosjektere og få å levere pening til nødjan hjemme vatt til tvørere bøltfellet tepe, for nå i søvnene. Kjøls og knærstånderen har søgnet om mannene arbeid ved å finne en løsning på hvor nødje vattler skal ikke. Og samra vi tepe var avgjørs av vattelen skal ikke vestanfyr høttelene. Så start var en omsorg sendt til tvørere kommune om bytjeløyvet til å få under vattelen. Malet skulle komme fire av borosfondet i kjørskvalget, men så var ikke. Og stegen kom av brøytinger oppskå fire som var samtidig, utan at bytjeløyvet til kjørsaknærstånden var vittgjørst. Paul Erik Smedemarsk er for med i kjørsaknærstånden 1892. Altså for vores vedkommende, der føler vi oss ordentlig røvrent af kommunen, fordi de første par gange vi snakkede med dem, der var alt så veldig godt, at det var fint, og lige pludselig så skiftede det altså. Sambarskanden kom til Kjølsaknarstånden i New Jersey, hvor hendte løsningen ved vettelen om bandt Vestanfyrhøttelene til han boligeste. Men etter vi fjerner fra boligene, har Kjølsaknarstånden ångan ho at halte frem. Ja, altså, det der blev vidt her i går aftes, det var, at kommunen, det går ud fra, vil bygge en fodboldsbane. Så nu er det op til kommunen, altså 1892 bliver nedlagt på torsdag, sikkert på et møde. Kristen Mikkelsen, borgarstjóri at Tvøroyri, vil ikkje gjera samrøv i utvarpi og male. Han sier til at kommunan fyrir ikkje a gjera vattlen, til skal ein Kjølsaknarstånur gjera, og han vonar til at Kjølsaknarstånuren 1892 vil samstarva vid kommunana. Men hetta verið torfart til Kjølsaknarstånuren verur hagst sannlagt nýjulagtur verur sagt fra Tøymon. Det var Ingrid Bjarnastøyn som gjorde innslegi.